Det er 10 minutter siden jeg begynte å mase om at dere var klar å pakke ferdig klærne deres. Hvor mye? Hvor mye? Har du noe å gå på? Har du noe å gå på? Det er noe 2000 ekstra da. Nei, jeg har jo ikke betalt noe for det her, men du hører noe selv da. Hvor mye? Jeg skal la prate. Cirka. Når du filmer nå, så er det viktig at du får med armene, liksom. Hei, hei, hei. Mitt navn er Christian Skomo. Jeg har ikke førerkortet. Oi, oi, oi! Og jeg er kverden nesten. Du, se fremover! Men det er jo ikke bilen her! Nei, men det er en vei der! Kan jeg ta høyre eller venstre nå? Litt lengre! Nei, nei, nei!